kjedelig også. Vi visste vi sto med feilvind, men det ble vanskelig å gjøre noe riktig når det bare er skog den veien. Og vi så at det ikke var rev der, så blir det liksom dumt å stelle seg enda mer feil om. Reven kom jo der vi trodde, men vi ville ha han gjerne inn på 100 meter når vi sto siktet den veien for å få litt vinkel på kulebånden, for det er jo så flott her. Jeg prøvde på 10 meter for mye, og nå gikk det ikke. Men han kom veldig fint på lokken. Så hadde jo et riktig vind, så den kom 50 meter nærmere. Jeg er helt sikker på. Men det gjorde det ikke. Så det får bli med det. Men vi har i hvert fall fått bevist at det funker å lokke rev med revulsa. Så tror jeg vi takker for oss, og så ses vi til neste år. Thank you.
rett ned. Ikke dårlig at du kan skitte ned på. Moro? Ja. Ja, shit. Våres første. Deilig. Jeg har fortsatt smal i øya. Åh, det er vel det ser smal utover. Jeg har jo nettopp kommet fra Danmark og hatt god suksess der, for å si det sånn. Og jeg tenkte vi tar og prøver en tur hjemme, og her er det jo litt rev da. Og det var det der nede også, men den norske reven var søren ikke noe lurer enn den danske. Men det vi så her, det var at vi prøvde å lokke med litt musepip først. Og det ville den ikke komme på. Men så fort vi gikk opp på fugleskrik, så kom den. Og det er litt kult å se. Så... Men vi skal jo skyte dem for bikkja di, og ikke... Egentlig? Ikke lokk. Så vi får jo ta oss og spare restmel. Vi tar bare gården og henter den i. Ja. Moro på unga. Moro på unga. Du kjøper en lokk nærme, eller? Ja, hvis jeg får den billig, så. Dobbelt pris. Fordi du ser at den funker. Det funker. Hadde ikke vært fordi du hadde vært så dårlig til å lokke selv, og jeg ikke hadde jeg hatt noe trua på, så hadde jeg fått lokke, men mener, jeg har så dårlig erfaring med, ikke nok med at jeg har mer enn nok med treff, vet du, så begynner å lokke tillegg. Åh, altså. Oh, my. Åh, rev til. Det er tett, vet du. Det er mulig.